kåring av beste snus drømmentips, klimakloke ord fra Ruben og feiring av at Energikampen har vunnet pris for beste familieprogram. Velkommen til Regnmaker Nytt. And the winner of Energy Survival 2008 is Norway! Her ser du Norges lag fra Vega vinne den internasjonale finalen i Energikampen. Nå har familiesida barnevakten.no kåret Energikampen til årets beste familieprogram i 2008. Oh. Mathias! Ikke plagg sauen! Jo, du springer etter dem! Spring etter dem! Under innspillingen sist sommer spurte regnmakersjefen han som har funnet opp Energikampen hvordan det er å ha lagd et så populært program. Det er kjempegøy. Så er det, men mest er det sånn et arbeid som skal gjøres for, å bli, for at alt skal bli best mulig. Skikkelig god følelse inni meg. Jeg har vært kjempeglad. Og jeg kan liksom ikke beskrive det. Regnmakersjefen er ekstra stolt med tanke på hvem vi konkurrerte mot. Amigo, Newton, Skal vi danse? Alle disse vann vi over. Så la oss håpe at Energikampen får fortsette, sånn at vi alle kan kose oss med det her klimakloke programmet i fremtiden også. La dem være i fred. De må sine private lidemål og så leve. Ruben Regnmaker er en kar som kan en del snedige knep for å spare strøm. Følg med. Noen dusjer bruker alt for mye vann. Vi blir ikke renere av det, vi bare sløser energi. Bruker du 30 sekunder på å fylle en bøtte, bruker dusjen din alt for mye. Tar det 1 minutt å fylle bøtta, bruker dusjen din akkurat passe. Ups. Perfekt. Ta kortere dusj, bytt dusjhode eller dusj flere samtidig. Og synger du i dusjen, så velg en kort sang. Hva er en skikkelig tøffing, kan du dusje i kaldt vann? Og har du et timeglass som det her, så kan du passe på at du ikke bruker for lang tid i dusjen. Og vet du hva? Alle som klikker på den boksen der og sender inn et snusdrømmentips, får tilsendt et sånt her timeglass i posten. Og det beste av alt, at hver uke så trekkes det ut en vinner som vinner en skikkelig feit regnmaker-turpakke. Og her er ukas vinner. Edvard fra Sandefjord vet hva som skal til. Bildet og tipset hans kommer på Hut i Heita på NRK 1 og NRK Super på søndag mellom klokka 7:30 og 10. Og alle dere andre klimakloke der ute, klikk på den boksen der, så kan dere være med regnmakerne og snu strømmen.